Det er mange anlegg som venter på finansiering. I tillegg så kommer det også etter hvert betydelige utgifter forbundet med vedlikehold, og ikke minst oppgradering av anlegg som brukes i internasjonale mesterskap. Høyre mener at det er viktig at idretten over hele landet har tilfredsstillende anlegg, og vi har lenge sett behovet for å styrke anleggsutbyggingen betydelig. Eksempelvis så foreslo vi 600 millioner ekstra i bevilgninger over statsbudsjettet i forbindelse med krisepakken ved forrige finanskrise. Høyre mener dagens modell, der statlige bidrag til idretten er knyttet til inntektene fra Norsk Tipping, er god. Den underbygger idrettens frie stilling, og den gir rom for den styringen idretten i dag har over midlene. Vi har i lys av det gitt klare signaler om en endring i tråd med den fordelingsnøkkelen idretten selv har foreslått, nemlig sånn at de midlene som i dag tilflyter kulturformålene via statsbudsjettet, kompenseres og går til utbygging av idrettsanlegg. Dette er en stor omlegging som i virkeligheten betyr en betydelig uttelling over statsbudsjettet, fordi kulturandelen i tippenøkkelen må kompenseres. Høyre mener det er nødvendig å utrede den saken her nærmere. Og jeg forstår at representanten Korsberg er veldig trist, som han selv uttrykte, eller ganske trist, som representanten Korsberg uttrykte, over at blant annet Høyre ikke kan gi støtte til en endring i tippenøkkelen i forbindelse med behandling av den saken. Høyre skulle gjerne ha gjort det, men vi har hele tiden gått og trodd at siden vi gikk ut med vårt forslag om endring, så gikk vi også og ventet på at idrettsmeldingen skulle komme. Høyre ser frem til behandling av idrettsmeldingen, og vi har gått i god tro og ventet på at den skulle komme i høst. Idretten selv ser også veldig frem til idrettsmeldingen, fordi man ønsker en del avklaringer, og idretten selv trodde også at idrettsmeldingen skulle komme i høst. Nå vet vi at den tidligst kommer til Stortinget i vår, og jeg er slett ikke sikker om den kommer til behandling i Stortinget før sommeren. Og det synes jeg er synd, for jeg tror det er viktig at vi får avklart en del av disse tingene, spesielt knyttet til fordelingen av tippenøkkelen. Og Høyre synes det er helt naturlig at vi tar en sånn beslutning og gjør så store endringer i forbindelse med behandlingen av stortingsmelding om idretten. Jeg håper at kulturministeren vil levere idrettsmeldingen til Stortinget i løpet av våren. Da får vi også behandlet endringene i tippemidlene, og det ser Høyre frem til. Ellers så vil jeg takke saksordføreren for veldig grundig og godt arbeid med denne saken.